Ja, så er det sikkert sånn der ræva killer igjen da. Ja, det hadde ikke overrasket meg. Ja, jeg ble hjertedunket for eksempel Michael Myers. Å nei, men faen i helvete! Faen nei! Hva tror du det er da? Nølsen? Det er liksom folk som skriker så mye av drittunge. Er det Nølsen? Ja, han er raringen, men ja. Ja, han ja. Doktoren. Du er med en dikk, eller? Du er på nettopp en sånn jævla bavian. Slutt, gå vekk! Nisse. Held deg vekk. Han get stunned, you little shit. Faen. Å faen. Å faen. Hva er jeg her da? Faen, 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 faen. Ja. Nei! Nei! Hvorfor? Stop, you fucking asshole! Fuck off! Fitt, hvordan traff meg der? Ateren? Han er så teit. Skal han liksom komme til meg også da? Sånn, løp etter han, ja. Løp jeg vekk. Chase han i stedet. Jeg visste ikke hvor det var, så jeg bare løp. Jeg plutselig så en av dere. Jeg tenkte, faen, er det for det sånn? Kjelleren er ikke i store huset. Nei. Boks her, eller? Han har ikke noen crazy perk han hadde. Hva faen? Han har noe, jeg vet ikke hva det er for noe. Ikke heller, ass. Han har sånn hjerne på siden. Så jævlig, den skrikingen er så plaksa. Ja. Jeg er nesten glad at ikke jeg er Laurie Strode da, for å skrike henne her, så er jeg helt utholdelig. Når du blir inn på kroken, så er det sånn... Det er vondt å gjøre det. Faen, var det han som ledde der, eller? Bare hihihi. Ja, han var han som hihihi. Han er sånn rart. Han er meg da han fikk tak i meg i stedet. What the fuck skjedde der? Plutselig så var det en jævla skillcheck-greie helt ned i venstre hjørne nesten. What? Jeg har ikke løpt den veien her da. Hva er det du gjør? Ha det bra. Det var langt unna det greiene der, ass. Jeg har øla hele driten av, faen vi kom langt nå. Kom sånn halvveis, så øla han faen meg hele jævla marsjen. Åh faen. Åh faen, jeg ser den, ass. Han er inne i huset nå. Inne i huset? Den store? Ja. Ok, det er langt unna, heltvis. Jeg er borte ved det lille huset. Den lille firkanten. Ja. Oi, what the f... Ok.
Han må ha grabba en i et vindu eller noe, da. Ja, sikkert. Han er straks ferdig med denne. Ja, meg og en annen. Og en annen, da. Faen. Et adder i Claudett. Og så kommer han rett hit, da! Åh! Fy til helvete. Får dere redda han, eller? Ja, vi er helt på andre siden av mappet. Jeg skal prøve. Vi er ferdig med en generator nå. Jeg lurer på om han går tilbake til den, ass. Hvorfor mister jeg en, liksom? Nei, ok, jeg har ikke det. Løp på redden. Ja, fortsett etter meg. Ja, du kan ikke treffe på hver eneste jævla ting du gjør, skjønner du? Åh, fitte, åh, fitte, åh, fitte. Jep. Fuck off. Fuck off! Fuck, jævla hore. Svarte helvete. Hila. Det var 19 år siden han hørte det, det husker jeg ikke. Ja, han plukker meg opp nå. Det går hjertelig. Det var kjelleren. Å nei, det var kjelleren her. Jeg rekker akkurat ikke å komme meg ut av det, det er det som er så dritt. Det er ingen som er her, liksom. Og han ene healer. Faen, da får man hjelpe han noe mer. Kommer jeg, kommer jeg, kommer jeg. Jeg vet ikke hvem jeg løper, jeg prøver. Kan prøve å heale meg også, for det, eller... Ja, det var det jeg tenkte på. Ja. Da må, jeg kommer kanskje steppe ut av det, jeg. Nei, måtte ikke det. Burde jeg ikke heale meg, faen. Ja. En jævla generator enn, altså. Du får prøve. Åh, nice! Nei, da trenger vi ikke. Det er greit. Fitte. Åh, herregud, skott. Der er det, ok. Prøver vi å åpne en dør her, skal vi se hva som skjer. Oi, han ble downet. Ja, helt på andre siden av, kommer det åpne. Ja. Åh, det er der vi er. Ja, jeg stikker ut det. Ja. Det er jo ene løpet og har rett killeren etter seg nå. Jeg vet, jeg ser på hun. Hva står det å se på hun løpet? Der, ok. Løp, løp. Hehehehe! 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 Hehehehe!